Jeg føler at å bo her gjør meg mer kreativ. Det er på en måte du og naturen. Jeg setter pris på den friheten som egentlig naturen er. Det er veldig få regler her. Når du drar og surfer, så er det ingen regler. Man gjør nesten som man vil. Og man trenger ikke forholde seg til så mange andre mennesker. Det er litt enklere å kanskje gjøre akkurat de tingene man har lyst til når man bor på en liten plass. Jeg driver en kafé, bygger mitt eget hus, så jobber jeg på en surfcamp. Jeg ønsker jo på en måte å være selvstendig. Jeg er veldig lyst til å være selvstendig næringsdrivende. En firma med kanskje 1000 ansatte, så blir det bare en liten brikke. Mens her så har jeg muligheten til å lage det akkurat sånn som jeg selv vil ha det. Ja. Og så bra som jeg vil ha det.